Nå skal du få bli litt kjent med søstrene Tengs. Fra en fantastisk transportfamilie, hvor far alene har klart å produsere 8 unger, hvorav hvor mange av dem er i bransjen, Nicoline? 3. 3 i bransjen forløpig, men flere er på vei, kanskje. Ja. Nicoline er høyest, men yngst. Ja. Tiril er lavest, men eldst. Men da, derfor kjører Tiril den eldste bilen, og Nicoline har en spjut ny. Her er bilen, den er din. Yes. Fortell, en R590 ja. V8-er. Det er. Og du er kjent for å klare å kjøre økonomisk. Hvor lavt forbruk klarer du å få på denne bilen her? Jeg har hatt den nede på 3,2 for en god dag. Det er det. Bak på denne bilen her, der er jo businessen, det er jo der penger er. Fortell, en veldig lang! Henger, fortell hva du har, hva du kjører. Det her er nå en tipp-semi da. Så jeg har tipp-semi. En slags tippbil bak på her. Og der kjører du, hva slags master kjører du den? Stein. Stein, ja. Rein steinmasse, så ikke velver. Du jobber for Holte, Puck og Betong, det og dere støper også betongelementer i de størrelser og former og fasonger som kundene vil ha. Vil ha? Ja, det er hovedkjøringen min da. Ja. Ja. Og da kjører du lange elementer med betong her. Ja. Fortrinsvis innen Østlandsområdet, eller kan du få deg en langtur i ny og ned også? Jeg får meg en langtur i ny og ned også. Det har vært mye bergensturer. Liker du det? Ja, veldig. Ja. Det er en gang i ny og ned, så er det veldig kjekt. Da får du sove i bilen også. Ja. Er ikke det deilig? Det er veldig godt. Det er lille hybern det der. Ja, å kunne låse døren om kvelden og vite at du ligger trygt og godt. Og... ja, og ikke langt til jobb heller, er det. Låse døren om kvelden og vite at du ligger... Skjønner Nicoline har problemer med å låse døra, så fortell. Du har fått helt ny bil, ja. Men det å få helt ny bil i 2022, det medfører visse utfordringer. Det gjør det. Noen mangler. Det er det. Hvilke er det du har per nå? Det er speiljustering, låsing og vindusheis. Og speilvarme mankerer jeg i, på høyre siden. Men på venstre så funker det da, heldigvis. Og nå, Tiril. Jeg må jo se like bilen din. Det er Biltema blå. Ja. Den er blitt det. Den var sikkert litt blankere, men nå er den liksom Biltema blå. Ja, det er ferdig med året. Denne har patina. Fortell, hvilken årsmodell er det? 08. 08. Hvor hentet du den? Telemark. I Telemark. Den har fortid som? Som asfaltbil. Som asfaltbil. Ja. Den startet liv som asfaltbil, og ja, du kjører asfalt fremdeles. Hvordan er det å kjøre asfalt? Det er veldig gøy. Det er gøy. Ja, det må, jeg tror det må oppleves for å skjønne den stemningen. Og det er ikke bare fordi asfalt lukter godt, men de folka som jobber med asfalt er også veldig trivelige folk, er det ikke det? Det er det, og det er et samarbeid. Ja. Kommer ikke jeg med asfalten, så får ikke de gjort noe. Kommer ikke de til meg, så får ikke jeg gjort noe heller. Så det er nei. Alt. Og hvis du gjør mer enn du skal, for eksempel tippe litt for mye, så vanker det straff og bøter og... ja, nei, da er det kasse med pils til gutta, da. Eller kake som jeg liker å kalle. Jeg skjønner det, hvis du er gutta på bakken, gutta på gulvet, og du kommer og er litt uvørn og teller for mye, du skaffer dem fryktelig mye ekstra arbeid, ja, jeg kaller det HMS, jeg er da som får trimme litt. Men det er ikke alltid like godt. Det er ikke like god plan. Åh, bilen har rundet 600 000 kilometer. Ja. Er du fornøyd? Stilling, kjøre, komfort. Veldig fornøyd. Ja. Så lenge bilen holder, så er jeg fornøyd. Ja, og den bruker ikke noe særlig mer enn nye biler. Jeg gjør ikke det. Nei. Å være så gammel, den er 14 år. Så... 14 år gammel? Hvor lenge skal du beholde den? Nei, jeg hørte noen rykter om nå at det kanskje skulle byttes litt til høsten, og vi får se. Holder den, så kan jeg at jeg griner meg etter et år til. Ja, for du er veldig glad i bilen din. Jeg er veldig glad i den. Så lenge den oppfører seg, så... Og i motsetning til søstra di, så har du gjort en veldig personlig innvendig. Hun har ikke hatt så lang tid på det nå. Det er veldig deg inni. Du har fått pøntet den opp, for den var ikke sånn når du kjøpte den. På ingen måte. Nei. Det er, jeg liker å ha det rent og trivelig rundt meg. Ja. Hva er det beste med å være lastbilsjåfør? Friheten. Det å kunne slå på radioen om morgenen og få på lass og skjenke seg kaffe og reise. Det er fint. Og Nicoline, hva vil du si? Hva er det beste med å være lastbilsjåfør? Utsikten. Ja. Kontorfløttingen. Det er det. Sitte her i sin egen verden. Og tro det deg, men begge disse jentene var kjent i lokalmiljøet for å være potte, sure og negative før de begynte å kjøre lastebil. Og da skjedde det en forandring. De ble frelst. Ja, da tok det, sure. Ja, da tok det. Det var revolusjonert. Nei, men for alle de som ser på liv på veien og lurer på hva den skal bli og er usikre, det er ikke noe lurer på lenger, er det? Nei, det er ikke det. Det er bare å stærla på. Hive seg i det, få førekort, kom deg inn bak rattet og bli en del av denne fantastiske familien hvor søstrene Tengs også er en stor og viktig del av. Lykke til videre. Tusen takk. Takk for det, lenge med deg. Takk.